Ja, i dag skal vi snakke om Nordahl Grieg. Og så et lite dikt som vi har av Nordahl Grieg her på Universitetsbiblioteket. 2. desember 1943 døde Nordahl Grieg, skutt ned i et bombefly over Berlin en mørk desembernatt. Det var et brennende sluttstrek på et dramatisk liv. Det var en av de unge døde som forsvant. Nordahl Grieg var en stridens, og ikke bare en krigens mann. Men han var jo mye mer enn det. Han var først og fremst dikter, en stor lyriker. Han vakte stor beundring, men også strid, uansett hvor han bevegde seg. Tidligere overbibliotekar Halvard Bakken på UB fortalte at han en gang sto på Stortorget i Oslo og snakket med en eldre betjent som i sin ungdom hadde vært til skyss. Ja, Nordahl Grieg gikk da forbi og hilste da på Bakken. Og han betjenten spurte da, hvem var det? Ja, det var Nordahl Grieg, sa Bakken. Ja, han skulle hatt lyst til å rundhjule, svarte den tidligere sjømannen. Altså, Grieg var altså en svært omstridt person, på grunn av ting han hadde skrevet om sjøfolk og sjølivet. Ja, han skriver jo også skuespillet Vår ære og makt, som handler om jobbetiden under Første verdenskrig. Et stykke med sterk sosial tendens og umiskjennelig bergenskoloritt, hvor det da blir sparket mot bergenske redere og prøver å støtte sjøfolkene. Det er et ganske sterkt stykke, egentlig. Fra tid til annen kom det heldigvis andre ting fra Nordahl Grieg, da, som andre kunne glede seg, sånn som vakre kjærlighetsdikt. Grieg var jo en søkende sjel. Han var pasifist, men en pasifist som for fremtidig freds skyld godtok da kamp med våpen. Og det undret nok mange av hans fjernere bekjente som ikke var klar over dette, at han var å finne som nøytralitetsvakt i Finnmark kort før krigen. Ja, for fronten var jo den gang mot øst. Og når krigen kom, meldte jo da Grieg seg til tjeneste, og var faktisk med på den berømte gulltransporten og deltok i kampene nordpå, og fulgte deretter regjeringen til England. Ja, det er jo ingen som har hørt han i radioen som glemmer hans inntrengende appell eller dikte 17. mai 1940. I dag står flaggstangen naken blant Eidsvolls grønnende trær. Men nettopp i denne timen vet vi hva frihet er. Han var senere en tur på Island og inspirerte og lot seg inspirere der da, under krigen. Og så var han på Jan Mayen. Her skrev han da dette diktet, da, Øya i ishavet i 1942. Ja, her ser vi det skrevet på papir fra en kongelig legasjon, og det har han da streket over. Og så ser du hilsen her da, til alle kamerater på Jan, altså Jan Mayen, fra Enge, altså Nordahl Grieg. Og så kan vi jo lese: Mørk står en øy av hav, ensom og kald og bar. Dette er Norges land, dette er alt vi har. Dette er jo fra krigstiden, og det hører vi jo. Det er jo kamp i hver linje her, egentlig. Og her er jo Norge okkupert, for vi har tapt vårt land, tapt det fra hav til fonn. Og skal vi vinne det, skjer ikke det ved ånd. Altså pasifismen er jo forlatt, og nå er han over i krigerens tankegang. For derfor kommer jo neste vers. Her er vårt land en øy, blesten går stri og kald. Drømmer kan ikke gro, dreper alt vi skal. Altså relativt hard kost sett med våre øyne. Han vil jo da få frem det at vi skal ha en ny tid, og så avslutter han da med slik at en annen slekt, åpen og varm og fri, kan mellom løv og korn slippe å bli som vi. Altså de slåss for en frihet, at de kommende generasjoner skal få et bedre liv. Det er jo vakkert og kraftfullt. Ja, Nordahl Griegs tidligere død etterlot det store spørsmålet. Hva hadde han kunnet skrevet hvis han hadde fått leve? Det kan jo ingen svare på. Men vi tror han tok mange udiktede kvad med seg i fallet mot Berlins ruiner denne desembernatten i 1943.